Glenn Moy i rødt. Store favoritten. Skal få konkurranse. Kammerhaug og Rindal. Han får ikke til den beste starten her. Det vel faktisk Rindal som tar den, ikke det da? Nei, det Kammerhaug. Det Kammerhaug. Rindal kommer langt ut i den første svingen. Fikk litt høyt løft, Moy. Da det også Moy som må kjempe, men innen første passering så det ikke mange centimeterne som skiller de to. 2-3 meter, åpner opp liten luke, men vi har sett at disse, ja, der foran en lite feilskjær! Og så går det galt! Og så går det veldig galt! La oss hoppe, dette gikk bra da! Det virker jeg som sykkel. Han kaster jo seg inn i gjerdet der, og det så ikke godt ut. Det så ikke godt ut. Nei, det var en skikkelig smell. Jeg tror det går bra med spenn på Glenn Moy. For den så ikke bra ut. Nei, han gjorde ikke det. Ropes det. Hvordan går dette her da? Han i hvert fall ved bevissthet. Alt tyder på det. Og tar seg til brystet, for det ser ut som han blir kastet inn i... Han sto mest til stående, så det ut til når han gikk i lemmerne. Ja. Og der, hvis det et sted du ikke skal kjøre ut, så det helst ikke der, da. Ja. Nei, det virker for meg så gaffelen knekker litt eller annet. Det var et eller annet rart, så. Ja, det ikke bilder vi ønsker å se i det hele tatt dette her. Dette var trist når det gikk godt så godt. Frem til nå. Sykkelen blir tatt vekk. Det helt stille på stadion. Det vel... Ja, dette ikke bildet vi ønsker å se, men her sitter han i hvert fall oppe. Her sitter han i hvert fall oppe. Fikk se det så vidt. Det tar vi som positive bilder, Tor Arne. Ja da, jeg tror han reiser seg igjen. Han har fått seg igjen i leggen, eller? Kneet. Usikker, det så jo nesten ut som for meg, så det nesten ut som om det var halsen og brystkassa som liksom fikk den største smellen. Men det ser ut som det kanskje kan være beinet eller leggen. Nå i foten, ja. Hei, hei Truls, hva skjedde? Hei, ja, Glenn kommer inn bakfra, og så klipper jeg framhjulet mitt. Sånn, det litt sånn fra bakgrunn da. Det litt vanskelig å prate, men det sånn racing her. Det sånn skjer. Det bare, what can you do? Det alle vil først, og det noen ganger så gjør man litt dumme avgjørelser, som jeg ville sagt, men... Få se hva dommeren sier. Du skal få samle deg, men har du vondt i noe sted? Du tar deg tar med. Og skulderen har fått juling. Ja. Jeg vet ikke hvem som traff det gjerdet, så det knakket, men det var sikkert meg. Så det kommer nok til å gå greit. Jeg får samle meg litt. Da skal vi nok få en liten pause også, for det skal fikses litt i disse hjernene. Det er jo knekte tvers av. Ja, det rett og slett. Du vet, de hadde skikkelig fart når de gikk inn der, så det var det krefter og slag. Utenfor ser han igjen semifinale, eller ei, men det er alltid godt å se at han har reist seg igjen. Ja, jeg kjenner han rett, så kommer han ut på han igjen. Litt nødplaster her, og så disse gutta og jentene tøffe. Her ser vi det igjen, altså. Det et voldsomt sammenstøt. Og den der var den som, den siste der inn i vante. Stemmer det. Virker ikke vi har fornøddet. Og her det mye adrenalin også, selvfølgelig, som går gjennom kroppen. Var denne der som ikke var bra. Vi tar en tur til Hans Henrik. Ja, nå kommer Glenn Moy gående her. Hvordan går det med deg? Det verker litt, men... Å få på hjelmen igjen, så er det godt. Skal du ut igjen? Ja,